Hvor lenge har dere? Nei, vi traff hverandre for cirka 8 år siden. Han ser meg liksom inn i øynene på en helt spesiell måte. Sa jeg at han eier sin egen bedrift? Jeg tror han kommer til å stille det store spørsmålet. Er det sant? Bedre eller dårligere? Bedre. Våre butikker eies av lokale optikere som har fokus på ditt syn og dine behov. Noe som gjør dem veldig populære. Jeg har hørt at han ser halve byen. Mm.